En rekonstruering av Linas ulykke i 1935 vil starte den dagen hun glad og opprømt danser ut fra Bakklandet Café. Samtidig som unge Valdemar Lund sniker seg ut fra portrommet i Nedre Bakklandet 18. Unge Lund tilbyr Lina en bukett rosa samt følge hjem, men blir høflig avvist. Unge Lund har aldri tatt nei for et svar. Han følger etter, men mister brillene i hastverket. Uten briller snublet han på hodet i det kalde vann. På nytt så tar han jakten opp, løper etter uten stopp. I redsel for å bli utstøtt fra Bakklandets strengt moralske befolkning. Man må huske på at dette var i 1935. Pakka Lina raskt sine få eiendeler og tok bussen fra Torvet til Kristiansund, hvor hun år etter født sin sønn, Raymond Dassrull Larsen. I 35, min far sa glem de tunge sorger som du har. Så mange stund med unge Lund har blitt din skjebne, sa min far. Så reiste jeg til Kristiansund, for uten grunn til Kristiansund. Så reiste jeg til Kristiansund, for uten grunn til Kristiansund. Og det er sant at sorgen vant. Jeg snudde ryggen til mitt hjem. Jeg ble med barn, og Lund var far. Det var en skam i 35. Så reiste jeg til Kristiansund, for uten grunn til Kristiansund. Så reiste jeg til Kristiansund, for uten grunn til Kristiansund. Min sønn ble født, han smilte søtt da jeg til dåpen barnet bar. Og presten sa tralalala, ditt navn er Dassrull etter din far. Så reiste jeg til Kristiansund, for uten grunn til Kristiansund. Og siste gang, Tai. Så reiste jeg til Kristiansund, for uten grunn